Ein tøying av King James betre enn nøkur tøying som nekrandi hevur verið gjørt, eller nekrandi kemur að vera gjørt av nøkrun alexandriskun teksti. Av nekrar utgávu av Vestkottu Horst, eller Nessel teksti, som nú í sinni 28. utgávu. Det stendur alt á egyptskun sandi, alexandriskun sandi, og det fullt i feilun meir ella minni. Det så blanda sindur av antiokuskun, bysantiskun lesihåttun og pui, så det bara blanda, det bara minni rottugift ui dui. Ein rødt og røyn tøying av King James til førist det besta som vi nekrande få av føreskun. Det oansa hvor ser det, eller innser det, eller vilsutja det, eller nekka som helst, det det bara. Det det bara, altså. 5 brukar det, 20 brukar det, ja, så det til øynast og vysu i landen. Til få vysu i landen. Helt oalmyndelig få. Gjør så vel. Og hva skal jeg sige? Folk sier, ja, men det alt tøyt ur frumteksten. Og nu kommer det snær fyrværende bispor, hans Jakko, eller hans og et eller annet. Men ikke hva som på nu. Han skal gjøre, eller han og tøyt bøybelene sier der, og det skal komme ut av nudj bøybel, tar sier til første bøybel som blir ut av føresken i trusjår. Så jeg der pura borste fra føresken King James. Atter. Jeg kallar der liknare, skriver til der etter liknare, ta blod for nærmeier. Liknare, sier du, hva mener du vi? Det nok da en av bøybel som kommet ut, til vi det ødelauting, kom ut i 20.000 øyntøkken, i 2011, og 9.600 i 2016. Nå, hikk. Du kanst hava en røyna og ratta tøying, men hefur du tøyt en korruptan tekst, så veri du en røyna og ratta tøying korrupt. Og det Bibelen tja Dal og videre, hun korrupt. Og Bibelen tja Victor, hun en blandingur. Jeg synes det minner rottegift, men her rottegift, og hver en bit du etter. Nastan hver en bit du etter. Men føreska King James, hun stender av enske King James, som bygd av et fjall av dem rødt og røyn og handriden ur Antiochia og Byzantium, som òsne vittna til og stedfest av Bibelen av Valdensarnon, som kom fram på en reformasjonene. Og tøyra var så valgt tar best og rattast og lese hattene i hver en ønstykken setning, og tøy hun rødt alla veien i jøgen, og do i engst til fullnare å bo i Hetland i 5 år, bo i Osland i 6 år, så at til Osland skal gjøre min først kunnløyga Gjibri og Brøydri og Hagre, og engst do i til fullnare. Jeg hugsa jo engst til 15 år, då du betre engst til 15 år enn først. Så at tog henne til først rønt og ratt, så at hun sier akkurat det samme til i førefyre. Ikke bare så at det faktuelt rett, men også en djevenen til tiggen hun er oppe på det. Enska King James har tiggen, hun skriver av kansleriske male. Til førska King James øysene. Tog sier til her, djev der det vita om du orskar høyra det til øy, at hatt Bibelen av førskon. Hun er til førska King James. Gjør så vel. Så at han nødja Bibelen tar kalla, tja Bibelfelanon, som skal komme ut om et år som fyrværende bisper ut høyt, tar kallan autorisera, ja. Kyrkjan under noen jæreskon valgte, hever hun et jærest hødd. Når henne hødd i himne, han høyde Jesus Kristus, og han hever båberar som høyde ønglar. Og julimanna i 2008 kom en angel til møgn om nottena, og sier vi med thou shalt translate the King James Bible, and your reward will be great. Og så han til, og lukka åren til, har vi arbeidt kvann det, brukt alla mina frutøy, og i 11 år. Det altså fakta. Og så jeg har autorisering fra Efstavalde. The King James Bible, sier han. Og jeg har studeret det, du bjørst ikke studera nek, for jeg sier at jeg hatt etan ratta. Og når jeg studeret neka, så visste jeg det i andanen. Hvordan det går, så jeg var 21 år. Har vi anden sagt meg det?
Det nekka som høyrer nekka fra andan, så høyrer du til at King James tanata Bibelen. Det var det. Det var det. Og saman ber man rønt faktuelt det som stendur, så stendur det ratta i King James og det forkjersta og i Alexanderskon svasse. Det er fakta. Og det som Bibelfellet nu gjør det, det er bare en nødj røring i rundutsnån. En nødj røring, hatt det brøyt, årene oppdaterer, men det som stendur her til rønt faktuelt forkjerst, og i verset, og ting mangla. Og stendur en tekst som manglar 2800 og 2834 år. 2846. Ja, vi har stått onkur tølar. 2846 halvt i der. År som generelt mangla oi til alexandriska teksten. Den bysantiske, antiokiske som oi til textus receptus. Han inneheldur 2846 år mer. Og han er 5600 handrita stand av. Den alexandriske stendur av 44 handriton. Som er så øyne ved hvert annet som det kunne være. Men til antiokiske og bysantiske er det så øyne at øynehøyden er innenfor 0,5%. Og i den alexandriske er øynehøyden og i middel 15 og 30%. Her er han ikke fantel, sier han. Jeg leser ikke hva det sier. At det er fakta. Og her stande jeg til min dødjande der. Om vi skal standa einsumatlor eller hava 20 mer 5 ein. Jeg skoiti at her standi er lykkavel. Så jeg veit hva det tås om. Og det er fullstendig kokk, bort og føreska bøyfellan. Og at jeg vil høre snakka vet du kun, eller røyna for hvor du kun nekka som helst, det er bare givet samme urslit som er suttje det giver ut om atlan heim. Du tykker at slæ er av tusk lænon som bare stinker fingrene på luften, hver for å løse seg best, hver reker vinteren i heimen, etter hansens anda. Etter hansens anda. Er kyrkjan som holdt fra tog møttekna teksten til den alexandriska teksten i 1841 til å være et komplott opp ur helvete. Og Satan brukte vestkott og horst og alt annet lorst. Jeg snikka seg saman og en alexandriskan endurrøystan tekst og så hette at den andre teksten iver høver ikke vært her og anka det vært her og anka det vært her. Det var kjerte teksten. Det er Satans av Bibel. Det er Satans av Bibel. Det er Satans av Bibel. Bibelen som Bibelfølger at det gjør ut om et år er enda en revidering og røring av ronedøysen som er Satans av Bibel. Biblia Guds er King James. Ikke bare hon, Luthers og Biblia røysen er Biblia Guds. Det er den røyna, den varvøyta, det som er av Jesus. Den rette teksten. Det er det. Det tåler du ikke høyre. Det er bare to problem. Gjør så vel.